Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny episode med Robin spiller Minecraft igjen. I forrige episode så var jeg nede i Nether igjen, og gravde dere enda dypere ned for å holde unna tøbbel. Og nå er jeg oppe igjen, så det jeg tenkte jeg skal gjøre er at jeg skal fortsette nedover. Og så kvitte meg med masse rær som jeg ikke har brukt for. Vi ser, torches og stein, den kan jeg godt ta med. Skal vi se. Lager flere torches. Ja. Alright. Jeg aner ikke hva det... Hva... Jeg skal prøve å finne Nether Fortress. Skal vi se. Jeg skal vel legge fra meg bedt litt da. Kan lava-blokker bli brukt til et eller annet? Nei. Nei. Men så la det ligge sånne ting. Gulleple har jeg, cobblestone ting jeg, når jeg skal søke dy. Sånn. Jeg bare legger en brien her, og så... Print en sti... Oi, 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 oi. Det så jeg ikke før nå, det så jeg ikke før nå. Ai, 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 det så jeg ikke før nå. Se på iron pickaxen min. Den må vi få fiksa. Jeg må ut og finne mer pinner. Det så jeg ikke før nå. Og de golden nuggets, de må bli bærende her. Så. Jeg må ut og hugge mer trær og få pinner. Så jeg skal finne Nether Fortress, og det er det siste jeg gjør. Det er målet mitt. Sånn. Der. Og så... der. Så skal jeg faktisk... crafte en pickaxe. Jeg må bare spise litt. Sånn. Jeg tror nok at den maten jeg har, det vil holde en god stund nå. Jeg er veldig usikker. Jeg tar med rotten fresh også. Skal vi se. Nei. Jeg har slaget en pickaxe. Sånn. Sånn. Magma-blokket kan jeg da bli med den her. Så... der. Ta med flere blocks i tilfelle. Ok, da er det klart. Da reiser jeg ned til Nether igjen. Skal vi se, det er ikke, ingenting i dette området her på når det gjelder Nether Fortress, så vi får bare følge den veien jeg gravde i forrige episode. Beklager forstyrrelser i webkameraet mitt, fordi at jeg har lot vinduet stoppe slik at kald vind blåser inn. For at, for å være helt ærlig, så sover jeg utrolig dårlig natt, fordi det var utrolig varmt inne på soverommet mitt. Det skal være bra for at det blir kjøligere denne uka her. Og ta en liten pause fra sommervarmen. Skal vi se. Jeg må bare huske hvor jeg var. Skal vi se. Vi får prøve å finne veien, er det her, eller? Hva var det? Var det et eller annet som tippet opp, eller noe?
Nei, det er veien ut, ja. Og så må jeg passe på Enderman. Skal vi se. Vi får gå denne veien. Skal vi se. Her er det mer quartz her. De kan mine for XP. Ja, der gikk det. Ingenting her. Skal vi se, da må vi finne en annen vei. Den veien, kanskje? Ok, åja, jeg var her i stad, ja. Jeg var her i stad. Ok, da fjerner vi de blokkene igjen. Det er bare en slags markører for å finne veien tilbake. Skal vi se. Ok. Ja, vel, såpass, ja. Oi. Skal vi se. Har jeg noen spader eller sånt, nei? Nei, det har jeg ikke. Skal vi se, jeg får bruke den der, for at... Altså, utrolig tett den skogen er, altså! Ok, her er det lava. Da prøver jeg på den retningen der. Her har vi flere... Skal vi se. Flere quartz. Ja, jeg har gått rundt her. Og jeg skal litt den retningen der. Jeg hører sånne... Ok. Jeg kommer hit, ja. Må bare sperre opp her. Skal vi se. Spiser litt. Ok. Men, vet du hva? Jeg synes jeg så at... Er dette trær, eller? Triangel, det er det. Skal vi se. Hva var det? Hva er det beiset der nede, da? Skal vi se.
Ok. Nå begynner det å ligne på noe her. Nå ser jeg en veldig stor oversikt. Å nei, ikke denne bortesvide igjen! Nei, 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 nei! Ah, nei! Det var close. Oi, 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 det var veldig close. Her har vi guldsverd og greier. Den er i dårlig stand da, men jeg kan få ikke bruke for den da. Skal vi se. Jeg må være forsiktig. Haha, du når ikke frem til meg. Jeg kan jo bruke opp denne sverdet da. Er det ikke en som sitter på oss her da? Her kommer jeg til. Skal vi se. Det er ganske mange her, gutt. Jeg må være forsiktig. De har jo guldsverd og greier. Oh my god, jeg kommer aldri fremover så lenge de jager etter meg. Det blir så irriterende. Der har han armbrøst på seg. Skal vi se hvis jeg bare finner en åpning. Hvis jeg... Hvis jeg bare lokker ham hit da. Hei, styggen! Styggen! Hallo! Det er bedre. Kom igjen da! Tø, kom hit! Kan ikke klatre oppover det. Ja da. Jeg kan ikke se noen Nether Fortress herfra. Eller? Nei. So far, so good. Skal vi se. Jeg tror jeg går i denne retningen her. Jeg var borte til her. Sett opp en ny punkt. Aner ikke hva slags lyd det er, men det er creepy. Skal vi se hva som er der nede da.
Det ser jeg. Ah, da, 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 da. Hvor blitt av den, da? Hva er det du holder på med da? Ok. Nei, du, kom hit! Kom hit da! Du, feiginger, kom hit! Jeg skulle jo tatt med bua min da. Det er armbøs med seg. Ok, han har en bøs på seg. Der tok jeg det. Er det flere der, eller? Ok. Ok, ser ut som det verste er over. Ingen flere pigmen. Ah, nei, ikke deg igjen, ikke deg igjen. Oh my god, oh my god, oh my god. Oi. Oi, her kommer jeg. Kom hit, kom hit. Det hører Enderman her. Ok, jeg tror jeg da er den retningen der. Seriøst! Jeg fant de tingene mine, og nå har jeg sperret meg selv inne. Jeg skal fortsette å finne resten av... Skal vi se. Men dessverre så har jeg mistet endeplata mi, så det er jo veldig dumt da.
Men uansett så et kyss prispratet av meg har jeg mistet. Men uansett så tror jeg vi runder her for i dag, ja. Så får jeg fortsette å finne... Skal fortsette å finne Nether Fortress i neste episode. Så tusen takk for at du så på denne episoden. Trykk like på videoen, abonner hvis du er ny, og så ses vi til en ny video. Ha det bra, folkens!